Kjartan. Ja, i dag i år er det jul hjemme hos mamma og pappa. Vi skal ha julefest. Og vi var og festa i går, og jeg tenkte han var ganske lav, ja. Han var ganske slapp i disken, ja. Ja, det er flott, det. Ja. Ok. Og så har vi også fått på plass høytingen fra VG-TV. Ja, høytingen kan du Nei, jeg skal hjem og så. Ja, har du kjøpt noen gaver? Ja, jeg kjøpte én, og så kjøpte jeg en til, og så kjøpte jeg to til, og så ti til, og så det ble en del, og så. Ja, det er flott, det. Ja. Og så har vi det Varg Veum. Varg Broen. Hva er det du sier? Heter det ikke Varg Broen? Heter det Varg Veum? Ja, hva skal du gjøre i jula? Nei, jeg skal ta jul med Ruth Lastes og Anders Sagosen. Og jeg har et helvetes problem. Når jeg skal lage ribbe, så blir alt i svoren. Den blir så slidd. Ja, det var jo plettsett her med mesterkokken Odd Karsten Tveit. Og Karsten, er du med oss feil? Ja, velkommen til Klavemoren i Ramallah. Klavemoren har vært det, og gjør det jeg har lyst. Og vi vet ikke hva vi skal gjøre. Ja, det var jo trist å høre. Men har du noen tips til Varg Veum, som alltid får svidd ribba si? Ja, jeg har alltid laget ribba i huset i 23 år, og tipset mitt er å legge ribba i saltlake i 2 døgn før du sorterer den. Så setter du varmeovnen på 80 grader, 280 grader. Og så legger du ribba i ovnen, og så etter en time så snur du den, slik at svoren kommer opp. Og så snur du den en gang til, sånn at svoren kommer ned. Og etterpå så er det bare å ta den ut, og da er den fin. Ja, det var flott. Det kan vi gå hjem og Ja, det var flott å få dere gjester her. Og da vil jeg bare avslutte med en liten vits, og det er sånn som ungdom. Ja. Og ja, hvis vi går sånn så liten vits da. Vet dere hva som er rødt og hvitt og sånn far gjennom lufta på julaften? Nei, det er brudgolf i snøsårene. Hvorfor natten?